God dag, alle sammen. God dag, alle sammen. Der bodde nemlig to bittesmå fyrer som hette Karius og Baktus. Dem er det stykket vårt handler om, og nå begynner første. Der bodde nemlig to bittesmå fyrer som hette Karius og Baktus. Dem er det stykket vårt handler om, og nå begynner første akt. Nei, Baktusfar, vi må ha det mye større. Så mye sukkertøy og karameller som vi spiser nå om dagen, så vokser vi og blir større for hver time som går. Nei, heng i du, Baktusbro. Nei, Baktusfar, vi må ha det mye større. Så mye sukkertøy og karameller som vi spiser nå om dagen, så vokser vi og blir større for hver time som går. Nei, heng i du, Baktusbror! Han gjør det likevel! Jeg hørte at den hadde vann i glasset! Og hjelp, der kommer børsten! Hjelp, Karius! Han gjør det likevel! Jeg hørte at den hadde vann i glasset! Hørte du noe? Åh, jeg er så sint, at jeg nesten flyr i flint. Åh, jeg er så sint, at jeg nesten flyr i flint. Og så er vi hjemme igjen. Jens er lykkelig fordi han ikke har huller og tannpine lenger. Og så er vi hjemme igjen. Jens er lykkelig fordi han ikke har huller og tannpine lenger. Det var en gang en liten plass, langt oppe i fjellet. Her bodde en fattig. Det var en gang en liten plass, langt oppe i fjellet. Her bodde en fattig. Ja, det var store penger. Men synes ikke lensmannen jeg skulle ha litt mer? Ja, det var store penger. Men synes ikke lensmannen jeg skulle ha litt mer? Samt folk som ikke til å tro. Slipp har jeg, slipp har jeg til i å se. Samt folk som ikke til å tro. Slipp har jeg til i å se. Tre blanke kylling var alt jeg fikk hjem. Nei, nei, vær ikke redd for meg, du. Jeg gjør eit noe. Nei, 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 vær ikke redd for meg, du. Jeg gjør eit noe. Være meg så sant. Jeg har bare to skilling, og dem skal jeg til byen å kjøpe klær for. Være meg så sant. Jeg har bare to skilling, og dem skal jeg til byen å kjøpe klær for. Det skal du få. Men det var et skrøpelig ønske. Du får ønske bare for den andre skillingen. Ja, da vil jeg ønske meg en børse, som er slik at jeg treffer alt jeg sitter på, om det er aldri så langt borte. Det skal du få, men det var et skrøpelig ønske. Du får ønske bare for den andre skillingen. Ja, da vil jeg ønske meg en børse, som er slik at jeg treffer alt jeg sitter på, om det er aldri så langt borte.